fristelsen blir for stor for tyven. Han må bare smake på en smultring. Men akkurat da kommer politimannen og oppdager at tyven stjeler fra ham. Tyven, du stjal jo! Neida! Tyven nekter for det. Men politimannen ser jo at han står og spiser. Nå må jeg sette deg i fengsel, sier politimannen. For det er ikke lov å stjele. Og når tyven blir satt i fengsel, så har politimannen jobb igjen. Og han lover at tyven skal få med seg både smultringer og saft i fengselet. Så da blir de to venner igjen. Ja da, men vi er venner igjen! Alt i orden! De blir så gode venner at de bestemmer seg for å gå sammen på drømmeprinsens slottsball. Og forter seg av gårde for å fortelle det til pulverheksa og drømmeprinsen.